Now we're switching from trampet to vault, of all things, because all the teenagers want vault. We'll have to see how this goes. Jag vill så gärna gå över sån. Du kan pröva visst du. Jag är bara rädd att jag kommer falla av den här vägen. Ja, men den kan stå där, det går fint. Daniel, gider du bara stå där på Hanna? Ja. Araber, första gång, aldrig gjort det för. Okej. Okay. Rädd jag faller din väg. Ja, okej. Okay. Vi press. Vilken väg kör du? Ja. Höger. Ja. Du får beina over deg, ja. Ja! Ok. Du trenger ikke det, Annelu. Kjempefint. Det var jo helt ut. Skummelt? Ja! Det er skummelt. Det er dritskummelt fast jeg har. Det blir fort glatt på deg, heldigvis. Og så er det ikke sånn, det er ikke... Ja, jeg har stoppt sånn veldig... Veldig akutt stopp, liksom. Å, gøy! Okay. Kan jeg ta det igjen? Ja, ja, ja. Prøv nå at du skyver litt mer oppover. Prøv å lande på ryggen. Oh, ja, det er bedre. Prøv å komme mer her. Ikke være redd for å treffe meg. Ok. I will have a conversation with my subconscious. And get back to you. Det var Lena. Talking my lungs. Rygg. Nærme. Rekt etter den, jeg så den, og jeg bare, nei. Det var nærme. Men du gjør araber? Ja. På ja. 1,60. May I add, ma'am? Ja, er det OK høyde, eller? Antar jeg. Ja. Tror det er noe av det høyeste du får i teamen.